[11:07:41]: Rehabilitering omfatter forskjellige tilbud på flere nivå. De fleste får behandling lokalt, og det er et mål at kommunene skal ta et større ansvar for dette. Enkelte trenger spesialisert rehabilitering, og det er helseforetakenes ansvar. Det tar de, men de skal ikke ta ansvar for det som er en kommunal oppgave. Ikke alle kommuner har tilstrekkelig faglig bredde, erfaring og kompetanse. Derfor så ser vi flere steder et godt samarbeid mellom kommunene og sykehus. Vi vil, og vi har satt kommunene i bedre stand til å ivareta rehabiliteringstilbudet for de vanligste pasientgrupperne. Vi har blant annet satt i gang en opptrappingsplan for habilitering og rehabilitering, som legger vekt på at det er pasientens behov for spesialisert kompetanse som skal være avgjørende for om rehabiliteringen skal foregå i spesialisthelsetjenesten eller i kommunen. I fjor økte kommunenes frie inntekter med 100 millioner kroner ekstra, begrunnet i nettopp denne opptrappingsplanen. I tillegg så ble det øremerket 100 millioner kroner til planen. I budsjettet for 2019 ligger det 100 millioner kroner ytterligere til samme formål. Rogaland har til nå mottatt mer enn 12 millioner kroner både i 2017 og 2018 for styrking og rehabilitering i kommunene. Med dette så kan kommunene styrke rehabiliteringstilbudet til pasientene som til nå har hatt et tilbud i Egersund. President, kommunene må i fremtiden ta et større ansvar for helsetjenestene. Den spesialiserte behandlingen hører hjemme i sykehus, men ordinær behandling, pleie og omsorg som tilhører primærhelse bør ligge i kommunene. Det gjelder også for de fleste med kronisk lungesykdom. Selvsagt skal alvorlige tilfeller behandles i sykehus, men rehabilitering skal som hovedregel skje i kommunenes regi. Derfor er det gledelig at vi ser en økning i antall årsverk for fysioterapi og ergoterapeuter i kommunene. Dette er sentrale faggrupper innen rehabilitering. Vi har sågar lovfestet at alle kommuner skal ha ergoterapeut. Et sentralt poeng i denne saken er om kommunene har bygd opp lokale tilbud i forkant av avvikling, og hvorvidt helseforetak og kommuner har samarbeidet godt nok om dette. Det kan det stille spørsmål ved, men det er sikkert at kommunene er tilført midler gjennom opptrappingsplanen, således burde alt ligge til rette for en oppbygging av et tilbud i lokal regi. Helseregionene har sørget for ansvar for både eksisterende pasienter samt planlegging av fremtidig tjenestetilbud innen rammene som er satt for virksomheten. Jeg noterer at Helse Stavanger skal opprettholde virksomhet i Egersund, men at rehabiliteringstilbudet i foretakets regi skal endres. Blant annet skal det dannes et ambulant rehabiliteringsteam i Helse Stavanger. Kolspasienter i Helse Stavanger skal få et bedre tilbud, og det tilføres mer ressurser til spesialisert rehabilitering i akuttfasen. Vi mener i likhet med et bredt flertall at det vil være galt å overstyre beslutningene i helseforetakene i denne saken. De har ansvar for å ivareta et helhetlig tilbud i hele sitt ansvarsområde. Rehabilitering er, sånn vi ser det, i hovedsak og i mange tilfeller, et kommunalt ansvar. Derfor har vi igangsatt en opptrappingsplan nettopp med dette for øye.